Velkommen til podcasten Jobb med mening. Hva hvis resten av livet ditt blir sånn som det er akkurat nå? Ville du vært fornøyd med det? Eller kjenner du at det er et eller annet som skurrer? Ofte så er det sånn at det er ikke hele livet vi nødvendigvis ønsker å endre på, selv om det kan fort kjennes litt på den måten. For det er ikke sånn at det nødvendigvis er alt som er feil. Men det er kanskje noen områder der skoen trykker litt ekstra. Og for min egen del så kjenner jeg ofte på det at egentlig litt sånn helt i det ordinære daglige, så jeg kan stå opp om morgenen, kommer inn på kjøkkenet, og så ser jeg at oi, nå har jeg ikke tatt ut av oppvaskmaskinen igjen, og nå begynner det virkelig å samle seg opp på benken her. Kanskje det ligger noen klær rundt omkring som jeg ikke har rekt å rydde bort etter gårsdagen, og kanskje dagen før der, og noen ganger dagen før der igjen også. Det kan rett og slett bare bli litt grann rotete. Og da har jeg egentlig bare en sånn huskeregel for min egen del. Jeg tenker bare på det som at det er egentlig litt sånn speilbilde. Når det er fysisk rotete rundt meg, det er ikke sånn helt krise altså, hvis det er det du forestiller deg, men det er mer sånn at ting bare er ikke helt i orden, ikke helt sånn som jeg ønsker at de skal være. Poenget er bare det at når det er litt fysisk rotete rundt meg, så er det ofte et litt sånn speilbilde av at nå er det kanskje litt uorden, litt rotete inni meg, inni hodet rett og slett. Og som sagt, det betyr ikke at alt bare er kaos og utover alle hauger, men det betyr kanskje bare at ting er ikke helt der de skal være om dagen. Og det interessante med det som har gjort at det her har blitt til bare en sånn påminnelse til meg selv, en liten huskeregel, det er rett og slett at når jeg da rydder i det fysiske, så hjelper det også på det mentale, på tankene. Det gjør ting litt klarere på innsida, så det er en sånn veldig klar speiling der. Det å sortere i de klærne og ta oppvasken og rydde i skapet, så skjer det også noe mentalt. Og det gjør bare at jeg får litt mer ro, litt mer klarhet og litt mer oversikt, rett og slett. Og jeg tror også at det her er en liten sånn metafor for det og at vi trenger en liten opprydning i livet noen ganger. Så hvis svaret på det spørsmålet, hvis livet fortsetter sånn som nå resten av livet, vil jeg være fornøyd med det? Hvis svaret innerst inne egentlig er nei, eller det er jeg veldig usikker på, så er det kanskje noe oppvask som må tas, eller noen skap som må ryddes i, rett og slett bare noen ting som må sorteres litt. Og en god metode som jeg har lyst til å gi deg som lytter her i denne episoden her, det er noe som i coaching kalles for livshjulet. Jeg vet ikke, det brukes sikkert utenfor coaching også, men jeg oppdaget det her gjennom å studere coaching for mange år siden. Og det er et veldig sånn fint, ryddig, enkelt verktøy som du kan bruke med en gang, og sånne ting, det liker jeg å jobbe med. Og det er egentlig bare en sånn enkel måte å få oversikt på, for vi kan fort bli sittende med en sånn følelse av at livet er ikke helt som jeg vil, hele livet, men det er ofte ikke hele livet, men det er enkelte deler av livet. Så hvis du nå, se for deg du har et papir foran deg og en penn kanskje, litt sånn old school style, og så tegner du et enkelt kakediagram på det arket, og så skal du dele det inn i ulike kategorier. Og de kategoriene, det er jobb og karriere, det er en kategori, en annen er økonomi, og så har du helse, så har du kanskje familie og venner som en annen kategori, du har kjærlighet og partner som en annen kategori, fritid, personlig vekst er en kategori, og bosted er en kategori. Så du har mange forskjellige deler av livet. Og så kan du tenke litt rundt, hvordan opplever jeg det området her akkurat nå? Enten det er bosted, helse, økonomi, jobb og karriere, fritid, hva det måtte være.
And the point is, ikke overtenk det. Bare kjenn etter. Hvor det jeg sånn cirka nå? I jobb? Ja, kanskje det sånn 5 av 10. Helse? Kanskje det 8 av 10. Eller bosted? Kanskje det sånn 7 av 10 akkurat nå. Det som gjør det verktøyet her veldig enkelt, at plutselig så begynner du å se hvor det skoen trykker. Og da det enkelt å se, ja, ok, det disse 3 områdene, her det ikke helt på topp, eller, oi, dette området her, bare enten fordi kjærligheten veldig dårlig om dagen, eller familierelasjoner, eller økonomien, eller om det jobb. Det en veldig enkel måte å bare få litt rask oversikt på. Og her kommer en viktig ting. For når vi vet at det noe som skurrer litt i livet, hvorfor gjør vi ikke da bare noe med det? Hvorfor blir vi stående? Fordi, ja, den oversikten, den fin den, men vi må jo da kanskje også ta et lite sånn neste steg, hvis vi ønsker å gjøre noe med det. Hvis vi ønsker å få det litt bedre enn det vi har akkurat nå. Og her har jeg lyst til å gå til psykologien og bare trekke frem sånn 3 ting som jeg ser ofte, sånn 3 psykologiske faktorer som lever veldig dypt i oss mennesker, og som gjør at vi ofte blir stående der vi at vi ikke kommer oss videre. For jeg synes like viktig som den motivasjonen, det som pusher oss fram, så minst like viktig hva det som står i veien for at vi ikke bare kan pushe oss fram. Og en av disse grunnene, det det som i psykologien bare kalles ambivalens, rett og slett. Det at vi ønsker 2 ting like sterkt på en og samme tid. Og det rett og slett at vi kan ønske en endring. Vi kan ønske en forandring i livet. Men kanskje vi også på en og samme tid ønsker også den tryggheten og den stabiliteten som vi har. Som vi allerede har klart å etablere i livet vårt. Og begge deler kan være sant samtidig. At du kan virkelig ønske deg noe nytt. Du kan ønske deg til et annet sted, men samtidig å kjenne på en liten sånn frykt, og det å være redd for å miste den stabiliteten du allerede har. Tenk deg med en jobb du har. Ja, kanskje du ikke trives helt godt der, men den gir deg også kanskje en stabilitet som du trenger. Så det blir litt sånn som at det 2 magneter med feil poler. Du trekkes litt fremover, men du dras også samtidig litt bakover. Så det handler ikke nødvendigvis om at du lat, som det fort kan kjennes ut som, eller at du mangler viljestyrke, eller at du svak. Det ikke det handler om. Ambivalens noe vi alle opplever i større eller mindre grad. Og noen ganger så handler det rett og slett bare om at begge retningene kan føles like sanne, og det en grunn til at vi fort bare blir stående der vi Og en annen stor faktor som kan være med å holde oss litt tilbake, det dette her med identitet. Hvem jeg hvis jeg går for det her? Hvis jeg faktisk nå kaster meg litt ut i det og går for det her, kaster meg ut into the adventure. Og da særlig litt sånn, passer det bildet jeg har av meg selv? Det kan være litt sånn spennende. Hvem jeg egentlig? Jeg en som gjør disse tingene her? Eller jeg en fornuftig, trygg, stabil person? Og ikke minst, passer det med det bildet andre har av meg? For hvilket bilde det andre har av deg? Det å tenke gjennom det også, og har det noe å si for hvordan jeg lever livet mitt? For hvilke valg jeg tar? For vi mennesker, vi sosiale, vi sosiale dyr, og vi påvirkes hele tiden av omgivelsene våre, uansett om vi tenker at vi ikke gjør det, eller vi gjør det, så gjør vi det. Vel, litt klønete sagt, men likevel, du skjønner hva jeg mener. Og kanskje noe av den frykten nå til stede, den derre, ok, men hva hvis jeg faktisk prøver? Hva hvis jeg faktisk går for det her, og jeg ikke får det til?
og jeg feiler, vil det da bekrefte den verste frykten jeg kanskje har om meg selv? Og vil det, kanskje the worst part of it all, lukke døra til den drømmen? Det at den tanken, det håpet om at det er jo mulig. Ikke sant? Når vi ikke går for noe, så er det fortsatt en dør som er litt sånn halvåpen til noe. Så det å skulle da kjenne på at, oi, jeg fikk det ikke til, jeg lyktes ikke med det, hvis døra da lukkes. Og det her er ikke nødvendigvis noe som vi har sånn veldig langt fremme i pannebrasken, at det her er så veldig bevisst, men det er jo noe av poenget, at det her er sånne ubevisste krefter som jobber i oss, og som kan vokse seg ganske sterke, og rett og slett bare være ganske sterke. Den tredje faktoren, tredje psykologiske faktoren, det kalles for tapsaversjon. Og det er rett og slett bare at hjernen vår, sånn som den fungerer, den er langt mer sensitiv for tap enn for gevinst. Og det gir egentlig også veldig mening biologisk sett. For hvis du allerede har vært ute i skogen, og du har samlet sammen mat, og nå sitter du i stråhytta for flere tusen år siden, du gjør ikke det nå selvfølgelig, så er det mye tryggere å da bare ta vare på den maten du allerede har samlet, enn å skulle risikere alt det du har allerede samlet sammen, for å finne noe som bare kanskje smaker bitte litt bedre der ute, blant de skumle, ville dyrene der ute i skogen. Og det her er jo noe som fortsatt lever i oss, selv om vi ikke lever i stråhytta lenger. Og det er jo derfor også hjernen kanskje ofte velger kjent ubehag fremfor ukjent risiko. Med andre ord, ja, jobben er egentlig ikke helt sånn som jeg ønsker at den skal være. Jeg har det egentlig ikke veldig bra på jobb. Men i det minste, det er et kjent ubehag. For den ukjente risikoen der ute, så vet jeg jo ikke hva jeg får ute der heller, så kanskje det bare er tryggest å bli. Så det er også en grunn til at det er ubevisste krefter som jobber litt i oss til å holde oss der vi er. Selv om vi kanskje kan kjenne på det, som vi snakket om med ambivalens, at jeg ønsker jo egentlig noe annet. Men du, det her gjør også at det kan føles litt ensomt noen ganger. Ikke bare noen ganger, men veldig ofte så kan det føles ensomt. Det å kjenne på et sånn ønske om at, ja, men jeg ønsker å endre på det her, men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal komme i gang. Fordi folk rundt oss, de er også veldig flinke med å gi oss fornuftige råd, og da sier jeg sånn fornuftige råd i hermetegn. Litt sånn, ja, men du burde jo være fornøyd der du er. Du må da vel være fornøyd. Du har det da vel bra. Og litt sånn, ja, men det er vel kanskje best å bare bli der du er. Litt sånn skomaker, bli ved din lest i litt mer sånn moderne form. Og det her er også, når folk rundt oss gir oss den inputen her, så begynner vi å tvile mer på vår egen indre stemme, som kjenner at we want to move forward, vi har lyst til å gjøre noe annet. Og for da å gå tilbake til det spørsmålet, hva hvis resten av livet blir sånn som det er nå? Og er du fornøyd med det? Jeg tror en viktig, veldig sånn avgjørende faktor i det handler om retning. Føler vi at vi er på vei et sted, og ikke bare et sted, men på vei riktig sted? Og her er også noe spennende med det, fordi vi vet ikke alltid nødvendigvis hvor det riktige stedet er. Men du kan likevel kjenne om den retningen du går i nå føles off, eller om den føles riktig. Og hvis du da tenker ut ifra livshjulet, de ulike delene, ikke bare livet generelt, fordi da blir det mye oppvask og klær som ligger rundt omkring, men det å bruke de ulike delene av livet til å se litt på de, for å sortere litt og få mer klarhet i det.
Og det er litt sånn som et veldig fint dikt fra Olav H. Hauge som heter Snigelen. Snigelen skrid yver vegen med augo på stett. Han gjev svarten i farten, bare leidig er rett. Så for snegla, for sneglen, blir sånn dialektforvirra, for sneglen spiller det ingen rolle hvor fort eller hvor sakte det går, så lenge retningen er riktig. Og så lenge retningen er riktig, så kommer snegla frem, akkurat dit den skal, til slutt. Tusen takk for at du lyttet til denne episoden her av Jobb med mening, og hvis du kjenner at du står fast, og du ønsker hjelp til å finne retning videre, så kan du lese mer om det på meningsfulljobb.no, og ta gjerne kontakt med meg hvis du skulle ønske en samtale. Så snakkes vi da. Del gjerne denne episoden her med noen du tenker trenger å høre det, så ses vi i neste episode.